Stavanger, the most beautiful city. Dagen starter med sol og oppholdsvær og litt fint vær i Stavanger, men dere ser jo på bakken at det har regnet i natt. Og fra ett-tiden, 12-1-tiden i dag, så skal det regne mer, til dels ganske kraftig. Så skal det fortsette fra midnatt med litt mindre intensitet, frem til i morgen kveld, sånn i 6-7-tiden på kvelden. Så blir mandagen ikke så verst. Hvis vi skal tro at meteorologene for en gang skyld klarer å spå noe riktig da. For dette det regner jo på de aller fleste dagene hvor det varsles fint vær i Stavanger også. Vi får håpe at det stemmer på mandag. Stavanger-beboerne de fortjener litt godt vær. Det har det vært veldig lite av i sommer. Ha en riktig, riktig god lørdag.